Så da øser du opp risen og cheesen. Ja, så har du... Der kommer Hulk. Han er sulten av han. Ja, maten er ferdig ganske straks. Jeg skulle ha en baconbit. Han er kjempesulten. Så. Men er dette hverdagsmåltid, eller er det festmåltid? Det her er både og. Ja, det er begge deler. Ja. Det er ubehagelig å se den store mengden bacon og baconfett som røres inn i blandingen av ost og ris. Du blander det godt. Baconet inn i risen. Ja. Sånn, da var det bare å hive i høy. Mer! Ja. Der. Synes man liker det? Han er veldig glad i bacon. Ja, men da maten klar, da? Ja. Og middagsbordet er... Ja, det er i stua, det. Å ja, du spiser ikke på kjøkkenet? Nei. Spiser i stua? Det gjør vi. Okay.